Hei, småskole. Vi skal gjøre en diktat. Og i denne diktaten så skal vi se på noen ord som ikke alltid sies sånn som de skrives. De ordene vi skal se på nå, og si, har en stum D. Så det er en bokstaven D et eller annet sted inn i ordet, som vi ikke sier. Hvis du vil være med, så trenger du blyant og papir, og kanskje 10 minutter med tid. Dette kan være litt vanskelig. Det passer for deg som holder på å lære å lese og skrive. Og husk, det er viktig at du gjør alle feilene du trenger å gjøre for å lære. Er du klar? Da begynner vi. For å så frøene mine, så trengte jeg litt jord. Skriv jord. Hvor er den stumme D-en, tror du, i det ordet? Neste ord. Jeg la ut alt sammen på et lite bord. Skriv bord. Hvor er den stumme D-en der? Jeg fikk et problem. Jorda var veldig hard. Skriv hard. Neste ord. Jeg jobbet så lenge med å så frøene mine, at til slutt ble det kveld. Skriv kveld. Neste ord. Det beste jeg vet, det er å få sand mellom tærne. Skriv sand. Jeg merket ikke at jeg skjærte meg under foten, men plutselig så jeg blod på gulvet. Skriv blod. Neste ord. Det gjorde ikke vondt, heldigvis. Da ble jeg glad. Skriv glad. Neste ordet. Bordet sto på midten av gulvet. Skriv midten. Hvor er det stum det i midten? Og siste ordet. Jeg er veldig god i fotball. Skriv god. Det var siste ordet. Hvis du merket at du måtte ta på pause, eller at du kjente at du måtte forte deg for å skrive sammen med meg,
Da kan det bety at du kan øve på å skrive fortere. Da ville jeg tatt de samme ordene og prøvd å skrive like fort, like fint som du har gjort, men litt fortere. Like fint, litt fortere, like fint, litt fortere, helt til du kjenner at nå har jeg fått opp farten på skrivingen min. Hvis det er noe vi kan ha godt av senere i livet, så er det det å kunne skrive både fint og fort. Er du klar til å se ordene? Det var nok noen lette og noen vanskelige her. Her er de. Jord. Ja, stum det på slutten. Bor. Stum det på slutten der også. Stum det på slutten. Har. Kveld. Sand. Blod. Glad alle hadde stum det på slutten. Midten. Midten. Det var rart. Så vi skriver det slik, men vi sier midten. Og god. Nå var du god. Nå var du god. Nei, det høres rart ut. Nå var du god. Ha det.